Og så er det fyller under full stopp opp i bakken der. Du fikk med et slag frem og et slag bak, og den... Og så går han rett i autovaren i tillegg. Så beveler han av 30, og vi klar, og det Vaktkjøl som tar den starten. Det Vaktkjøl som tar starten. Og så kommer det. Det Olav i kommando igjen her. Og så får vi dagens skikkelig rulling, gang på gang rundt. 1, 2, 3, 4 ganger. Og vi får vel muligens... Eller skal det bli helle? Eller mer?